sammen, jeg og du og vi to, seilt I en tresko, ut på eventyr. Du, hallo! Velkommen tilbake til Mjøskara. Ja. I dag skal vi spille Firewatch. Ja, og jeg veldig spent på hva det her for noe. Ja, for her jeg som har bestemt spill. Ja. Firewatch fantastisk. Mindre man egentlig sier om Firewatch, jo bedre det. Ja. Jeg kan si at det ingen følelser I det menneskelige spektrum som ikke befinner seg I meg. Jeg spilte Firewatch. Alt fra glede, sorg, tristhet til bunnløs frykt. Og så... Når du sier bunnløs frykt, da blir jeg litt nervøs. Beistefast det, altså. Ja. Altså, det sykt creepy til tider, men det får vi se på. Ja. Og, ja, men skal vi bare sette I gang, da? Vi setter bare I gang. Ja. Ta New Game. New Game. Det flott å starte helt fra starten av. Ja. Skal vi se. Her har jeg 2 profiler. Jeg har spilt til en del. Da har vi jo en empty game, da. Jeg regner med at det den du vil spille. Den spart spesifikt til deg. Hive meg på. Ja, jeg puster rundt. Ja, det gleder meg. Jeg har hørt mye om spillet, men jeg har jo ikke spilt det selv. Ja, men det stas. Det veldig, veldig stas. Jeg gleder meg skikkelig til at du skal spille det. Det jo en... Jeg veldig glad I sånt. «1975, Lars. Jeg tror det var... Lucy Julia. Jeg tror du må spille. She's about your age, late 20s, laughing with well-dressed professors and grad students from a nearby CU Boulder College University. You, Henry, are out drinking with your pals. You approach her. You are drunk. So what's... You slur the word major and it smells like coarse. You give an awkward smile. Evolutionary biology, she says, and I'm a professor. Cool, you reply. What's yours, she asks. She sniffs the air. Toxicology, oh. Was that a burn, you ask? She says, definitely. Worried she'll hurt your feelings, she asks if you want to split a cheeseburger. 1 week later, you are Julia's boyfriend. Oi, det kult. Oh, ja. Så enkelt skulle det vært I virkelig liv. Ja, takk. Faen. Nei, hva det her? Jeg får lov å ta med på det. Oi. Skal vi åpne døra? Faen. Nei. Det noe min, eller? Kan det bli det? Jeg tror det den fra Smallville. Den overlevde alt. Ja, klart ikke. Det så bilen. I en episode så han får orkan som tar bilen, og neste episode så bilen like fin igjen. Så må vi bare felle oss inn I bilen da. Så, hiver sekken der, sånn. You date for over a year. She drives you absolutely nuts. It's great! You move in. You share an apartment near the school with a view of the mountains. You two drink beers out on the deck. You drink beer just about anywhere. Life is good. Hell yeah. Hell yeah. Husk på bikkje, altså. There's a scruffy, undersized beagle. Julia is in love. She wants to bring it with her to class. There's also an intimidating but gentle-eyed German shepherd. Nothing bad could happen to Julia while she was walking this dog. It's a badass. Vil du ha en liten beagle, eller vil du ha en shepherd? Altså, kjøp på en beagle. Som runglad. Ja. Bucket's a good dog, and a week later, you've totally forgotten about the other one. Julia loves him. You love him too. Oh, yeah. Dette søtt, altså. 1979. You talk out on the deck. It's summer, 9:30 p.m., and the heat still radiates off the high desert.
Barn! Fy faen. Kids, they're not very smart or good at much. I'm saying if you and I have some, a couple little idiots. Oi. Skal jeg tenke som meg her, eller skal jeg være sånn der... Nå er det jo du som... Ja, jeg Harry, eller Henry, hva faen er det? Henry, ja. She looks away, out towards the mountains. You have plenty of time, right? Speak for yourself, mister. Don't worry. You tell her she has the body of an undergrad. My ovaries didn't get the memo, she says, laughing it off. En dag. Ta med ro. Okay, one day, she says. Nope! Nei! Ja, men... Litt gameplay. Det er jo hyggelig. Vi er i skogen. Ja, vi er skauen og... Ingen fortalte meg at det kom til å være skog. Jeg trodde jeg skulle fly rundt i byen. Det er bare det jeg skal se etter da. Skal jeg bare gå? Ja. Jævlig fint da. Det er det. Det ser så fantastisk ut. Oi. 1980. It's a Thursday night and Julia is 4 hours late. She doesn't call. You're worried and getting angrier by the minute. Nei da. She's not quite drunk, but she's clearly been having a fun time. You fight when she gets between the sheets. Oi. Her skal jeg da bli enten sint eller overse det. Ja. Overse henne. Ja. Det kan bety to ting, ikke sant? Jeg er jo en ganske rolig fyr. Sindig og rolig. Ja. Og jeg bryr meg generelt om lite. You don't touch each other all night. The next day you feel guilty for being so angry and ask her about her evening. Ja, det var ikke sint. She says it was great. You hold on to a tiny pill of resentment. Ja, det var bra. Komme seg på jobb. Komme seg på jobb. Det er sånn det er. 1981. Julia still likes to draw. She draws plants from her research. She draws all the places you go. She draws you. Pose like He-Man! Eller Frolic, som en Victoria's Secret-mann. Altså, i dette tilfellet så er jo He-Man det mest, jeg vet ikke helt det, mest maskuline vi kan finne. I am She-Man! You look awesome! Oh yeah! Jeg vet. But thank you for noticing. Det er en sånn der fin naturgutt, altså det er noe jeg alltid har ønsket meg. Har du lyst på en naturgutt? Å være. Være en naturgutt? Herregud, Lars, det må du høre på hva jeg sier. Jeg hørte på ordrett hva du sa. Faen, hva er dette? 2 forks. Det er et skilt, Stian. 2 forks, 8 mile. Du har det ute i skogen. Kan jeg ta på den? Nei, det kan jeg ikke. Eller, nei. Nei. Den veien. Hva faen? Spacebar, så vi bare ta hopp over. Ja, hopp da! Hver gang jeg hører ordet spacebar, så ser jeg for meg kantina i Star Wars eller noe. Hva skjedde nå? Ok. Så på sola. Vi... 82. Her går året, vet du. Sånn går det året. There's a festival in town. It brings in folks from faraway places. One of them tries to mug you with a knife. Oi. Bucket gets kicked. Fuck the dog, Julia yells. She gets flustered and has trouble speaking when she's stressed. You confront the attacker. Skal vi juling? You beat his goddamn person! Yeah! Your arm gets cut up, but you beat the guy to a pulp. You don't feel very tough. You cry your eyes out before the cops show up. Julia asks to take a different path from that day forward. You say okay. You don't want to go by that way either. Da går vi langs elva. Det er romantisk. Det er så romantisk at jeg nesten blir kvalm. 4. Plans to have kids get waylaid by war. Faen. One day, Vi kommer hit, ja. Julia gets offered a job at Yale. Yale is in Connecticut, 2,000 miles away. It's a great job. Associate department chair. She wants to move. You absolutely do not. Så, hva slags kjæreste?
Dette her, nå føler jeg at jeg kler av meg foran en hel gjeng her. Altså, ja, jeg jo sånn at hvis det noe hun vil, så, ja. Nei, jeg mener, her. Dette jo ikke bare random beslutninger, dette jo faktisk din bakgrunn. Ja. Det jo ikke betydningsløst. Det her føles så egoistisk. Samtidig som at det jo et stort valg. Ja, det det. Skal vi tvinge henne til å bli, eller skal vi kanskje offre forholdet og la henne reise frem og tilbake? Du vet jo, vi kanskje møter en annen. Ikke sant? Kanskje dere vokser fra hverandre. Ikke sant? Det greit at hun skal offre sin jobb for forholdet? Det bedre at hun offrer forholdet for hennes jobb? Veldig gode spørsmål. Og begge, det gode og dårlige argumenter for dem begge. Det jo det. Og du glad i henne, så det jo, du vil henne det beste, ikke sant? Men hvor glad kan du være hvis du absolutt nekter å flytte? Ikke sant? Beklager hvis jeg stille nå, folkens, men herregud. Det store, tunge, emosjonelle spørsmål. Det det. Det her kommer ikke til å funke, vet du. Hvis det var meg. Det her føles så douchey at vi douchey. Internett dømmer deg uansett hva du gjør her, Stian. Ja. You tell her that means you two won't have a family. She says that's bullshit. She's totally right. She asks if her taking the job means you won't come with her. You say yes. Again, bullshit. But she decides not to take it. Wow. 1985. Julia is asked to leave Boulder on paid leave after having an episode. She lost it on a colleague for borrowing books that were important to her research. She didn't remember she had happily loaned them to him just 2 days prior. She was found crying in the stairwell. Hva tenker du, Stian? Skal dere snakke med noen om det? Eller skal du lage litt mat, drikke litt vin og glemme det? Gå videre med livet. La oss snakke med noen om det. After seeing multiple doctors and having many tests, they are worried that Julia might be suffering from early onset dementia. Wow. She is 41. Wow. You both decide to keep it a secret for now. Wow. Her var vi igjen. Ta opp journalen her da. Hva vi finner her da? Hurban! Ser jeg sånn ut? Ja, sånn ser det ut, Stian. Det som stirrer på. Bucket is getting older. Julia comments that it's kind of nice because he gets in less trouble around the house. A week later, she goes back to university. 1987. Julia's affliction gets worse. She can't remember things in class. Her research is in shambles. She drives her car to the next town over for no particular reason and has to be brought home by the police. She's devastated. She is sent home on permanent medical leave. Det dystert, altså. Ja. Some days you get the Julia who calls you a dope and your unborn children little idiots. Other days you get a stranger. She pulls you into bed to make love. After 5 minutes, she goes into a panic, believing her dad is at the door. You tell her family they are crushed and begin to make trips to and from their home in Australia to visit her. For a while, your friends come by with little things to brighten the day. She gets worse. Jeg liker ikke det her, altså. 1988. You spend your days following Julia around the house. You count the seconds between the 2 weekly visits from Daniel the nurse. He suggests that Julia could live somewhere else, somewhere with a 24-hour care, a home. It sits with you for a couple of months. You decide to move her into a full-time care facility. You are determined to take care of her by yourself. Ja. Dette jo også et veldig tungt valg. Det det. For
de du er glad i, vil du jo gjerne det beste. Altså, dem det beste du kan gi dem. Dårlig på å legge meg der. Jeg føler sånn 13 år med forhold og kjærlighet kokt ned nå på 15 minutter. Ja. Det er litt hektisk. Ja. Eller flytte henne til pleiehjem, altså. Hva er best for henne? Å være med deg, eller være på pleiehjem? Pleiehjem tror jeg er det egentlig. De kan gi henne den behandling og alt tilsyn og sånn som hun trenger. Men kanskje hun ikke vil, og vil heller være sammen med meg. Det vil si at jeg da må sikkert gjøre slipp på ganske mye for å gjennomføre noe sånt. Ja, absolutt. Veldig offre deg selv. Det er også litt karma fra det jeg gjorde tidligere. Ja. Jeg har fortjent det. Du har kanskje det. Ja. Redemption. Yep. Og vi tar oss en skogtur, Lars. Hvorfor er du i skogen? Hvorfor er jeg i skogen? Skulle ikke du være hjemme og passe på Julia? Og så er vi her. Kanskje hun er død? Dette er jo kanskje etterpå. Altså, det tidlig demens er ikke en koselig ting. Nei, la oss styre unna den, om if at all possible. Ja. Reflektering. Jeg skjønner hvorfor noen kan komme seg ut i skogen for å reflektere. Og da... Det ser jo ganske fredfullt ut. Og ikke stygt heller, for å si det sånn. Nei, det er kjempenydelig. Ja. Dette er på laveste grafikkinnstilling også. Ja. Altså, hadde jeg... Oi, shit. Det er... Skal vi liksom gå nærme den? Det ser ut som den står i veien, så la oss. Å, herregud. Jeg trodde den skulle angripe meg. Oh, yes. It is impossibly hard. The worst is when you get mad at her, like when she tries to cook her own food. You can't do anything without her, and she can't do anything without you. Ja. Høres da... Det er jo litt romantisk. Ja. Skrum måte. Romantisk og litt trist. Ikke litt. Kanskje veldig trist. Ja, samtidig. When she goes to sleep, you stay up for a few hours, drinking on the deck, watching baseball in the summer, college basketball in the winter. Drinking then too. Mm. You start going out after you put her to bed. The first time you do it, you worry about her getting up and walking around while you're gone. Hun sover som en stein, fordi jeg har gitt henne overdose sovemedisiner fra egg. Er det noen ting som skjæres og sånt ut? Ja, jo. Bana, Lars. Drug your darlings. Ta en Cosby. Kjør på. You go to the same bar at the boring end of Pearl Street. It's nice there. Over time you tell Sheila, the bartender, everything. It's a huge weight off. You're home and in bed by 1 a.m. a couple of nights a week. You'll look forward to those nights. Yes. Shit. In 1989, one night you were stopped at a DUI checkpoint. You blow a .10 and are taken to jail for the night. You consider trying to hide it, but you tell your sister-in-law Susan. Julia's parents take the next plane from Australia. They can't believe the state your house is in. They tell you Julia is coming to live with them. You don't argue. You say you'll visit soon. A few weeks go by. Summer is coming, and you see an ad in the paper for a job. You take it. Seriøst, det her er... Mye følelser rett ut fra starten. Ja, altså... Jeg føler jeg på en måte kler meg naken foran internett akkurat nå. Hei, Stian.
hvordan er det du behandler kjæresten din? Ja. Og det er litt skremmende, samtidig. Da er vi ferdig med introduksjonen. Vi har nå kommet til starten med selve spillet. Ja. Det er egentlig et veldig fint sted å avslutte første episoden på. Det er kanskje det. For da har vi kommet oss hit. Ja da. Neste episode så ser vi hva som er innenfor det. Ja. Utforske litt mer. Ja. Jeg er spent på hva som skjer videre. Det er jeg også. Vi ses i morgen. Yes. Ha det! Hei då! Så må du trykke på F9.